Vel møtt ved fjernsyn og lydradiomottakerne utover landet. Det er nå gått 3 veker siden fjernsynssenderne i Bergen og Kongsberg var satt i drift sammen med Oslo-senderen og de nye hjelpesenderne i Skienes-området og på Kongsvinger. I dag har det også satt i gang en hjelpemottaker i Larvik. Dermed er første etappe av utbyggingen av fjernsynnettet, altså sendernettet, ferdig etter planen. Samstundes er det reist et provisorisk studiobygg med 2 fullt utstyrte studio, et på 240 kvadratmeter og et på 120 kvadratmeter. Og det er tilsett rundt omkring 120 teknikere og programfolk til å dekke en fast sendetid på, låt oss si, 8 timer i veka, i første omgang, slik som forutsetningene har vært. En kan vel si at det er gjort et grundig, og i alle fall et langt, forarbeid. Det er nå nemlig 10 år siden Norsk Rikskringkasting tok opp tanken om å sette i gang fjernsyn her i landet. Styret setter da ned et fjernsynutvalg for å gi utgreiing om de tekniske og økonomiske muligheter for fjernsyn i Norge. I samsvar med tilrådingen fra dette utvalget ga så Stortinget samtykke til å sette i gang tekniske prøvesendinger fra et fjernsynsstudio på Tryvasshøgda. Disse sendingene kom i gang i 1954 under tilsyn av et særskilt arbeidsutvalg, som også skulle utarbeide mer detaljerte planer for fjernsynet. Dette arbeidsutvalget la så etter vel 2 års forberedelse fram en landsplan for utbygging av fjernsynet. Etter denne planen skulle den tekniske utbyggingen ta sikte på å dekke hele landet med fjernsynssendere etter en byggetid på 12 år. Hand i hand med denne sendetekniske utbyggingen skulle det bli reist studio og utdannet og tilsett teknikere og programfolk. Stortinget godkjente denne planen i juni 1957. Prøvesendinger med program ble straks sett i gang, og de andre forutsetningene for stortingsvedtaket er oppfylt i tur og orden, slik at den offisielle åpningen kan bli gjort i dag som fastsett. Vi har ellers en liten film som forteller om det som hittil er gjort. Vårt utgangspunkt er Tryvasshøgda og datoen 12. januar 1954. Norsk Rikskringkasting styre, programutvalg og fjernsynutvalg var på vinterlig befaring noen få timer før vår første fjernsynssending. Ingenting var ennå besluttet om fast fjernsyn, men en teknisk prøveperiode skulle innledes med et kort program til Oslo og nærmeste omegn. Monteringen av den store senderantennen på toppen av en av mastene skjedde i forbindelse med selve åpningen, som fant sted inne i et midlertidig studio i senderbygget på Tryvasshøgda Radio. Storparten av de få kvadratmeterne er opptatt av kontrollstativer, med forsterkere, mottakere og fjernbetjening. På kontrollskjermene danser pulser og sinussvingninger, elektronisk ballett, fascinerende for legfolk, men fulle av facts for de innvidde, som skal fintrimme apparatene fram mot det store øyeblikk. Sekundene går, og så er vi i gang. Fjernsynskamera fanger opp bildet av kringkastingssjef Kåre Fostervold, som foretar åpningen. Med takk til de fagfolk fra inn- og utland som har stått for arbeidet, og i von om at prøvesendingene vil svare til formålet og tjene til å klarlegge spørsmålet om fast fjernsyn i landet vårt, har jeg den store glede på vegne av arbeidsutvalget og sier ifrå at fjernsynssenderen på Tryvasshøgda er åpnet for drift. 4 år senere er kringkastinghuset blitt for lite. Stortinget har gjort vedtak om fast fjernsyn i Norge, og et eget fjernsynhus må bygges på Marienlyst. 19. november 1958 griper kringkastingssjefen spaden, og klangen av det første spadestikk går gjennom radio utover landet. Tyngre redskap overtar. Timeplanen er knapp, og det blir satt full fart på arbeidet.
Mens prøvesendingene fortsetter i et lite radiostudio, skyter fjernsynhuset i været på rekordtid. Det skal bli et provisorisk bygg som skal romme to studioer, garderober, kontrollrom og teknisk utstyr, videobåndmaskin og dekorasjonsavdeling med snekker og maleverksted. Råbygget står ferdig sommeren 1959. Omtrent samtidig ruller fjernsynets nye reportasjebusser innover grensen ved Svinesund. De bringer med seg tre nye komplette kamerakjeder med eget kontrollrom. Det er ruskevær, men lutter smil og glede hos fjernsynets folk over vellykket transport og verdifull tilvekst. Med reportasjebussene kan fjernsynet hente stoff fra by og bygd, dekke idrettsstevner og store nasjonale begivenheter. Etter hvert som linksambandet bygges ut, vil rekkevidden bli stadig større. Tidlig høsten 1959 er fjernsynhuset ferdig innredet, og reportasjebussen ruller inn for å formidle studioprogrammene gjennom det siste prøveåret. Studio A får sin ilddåp 1. oktober 1959. Med sang og dans, kabaret og orkester gjør Norge sitt inntog i Nordvisjonen. Årvåkne kamerafolk fanger opp handlingen i studio. I regikontrollen er teknikere, programinstruktør og scriptgirl i konsentrert virksomhet, og bilde etter bilde går ut til seerne. Først på link opp til sendemasten på Tryvann, hvor en ny og større antenne er på plass. Videre luftveien til Jonsknuten ved Kongsberg, og så via små linkhytter på fjelltoppene, over til Vest-Norge. Bergen opplever sitt første fjernsynprogram 1. august 1960, og i kveld rekker bilder og lyd fra studio i Oslo fram til seere over store deler av Vestlandet via den nye sendestasjonen på Ulriken. Det er telegrafstyret som står for den tekniske utbygginga når det gjelder senderne, og jeg gir derfor ordet til telegrafdirektør Rynning Tønnesen, som vil gi utgreiing om denne sida av arbeidet. Telegrafverket tillagt arbeidet med å bygge ut samband og stasjoner for de forskjellige teletjenester, telegraf, telefon, kringkasting og fjernsynoverføring. Som et landsomfattende maskineri, riksnettet, som før eller siden skal skaffe hvem som helst, hvor som helst, en brukbar teletjeneste. Og samtidig også ved rasjonalisering og koordinering sørge for at det blir billigst mulig for å bruke. Teletjeneste for hvem som helst, hvor som helst, er i dag et vidtfavnende begrep, og det blir langsiktige mål som vi må sette seg i, så vel i rom som tid. Så få som vi er i dette land, og handikappet på grunn av geografien og topografien, vil utbygningen etter målsettingen måtte ta tid, alt for lang tid, mener enkelte. I denne langsiktige utbygning, hvis tempo er bestemt av ressurser og fremdriften i marken, er det enkelte større eller mindre begivenheter som blir merkepæler i telegrafverkets 100-årige levetid. Telefontjenesten, senere sikringstjenesten med radio, kringkastingoverføringene, tilleggstjenesten og nå fjernsynoverføringene. Fjernsynoverføringene og arbeidet med dem har nå passert de innledende stadier fra norsk rikskringkasting la til rette de økonomiske og politiske forutsetninger for den tekniske utbygging. Gjennom utviklingen av programproduksjonen, tilknytningen til det norske til det svenske og internasjonale fjernsynmaskineri, til vi i dag har inn i landsmålestokk noe begrenset fjernsynoverføring, men likevel et teknisk solid grunnlag å bygge videre på. På vegne av Telegrafverket vil jeg sende en takk til alle som har hjulpet oss med å løse nybegynnerens mange problemer i denne gren av teleteknikken. Forskningsinstituttene, de utenlandske og hjemlige, Forsvarets forskningsinstitutt og Norges tekniske høyskole, industrien ute og hjemme som har skaffet oss materiell av internasjonal standard, og den store stab av ingeniører, teknikere og fagfolk på de forskjellige arbeidsplasser, som fra de første koordinerende arbeider ved skrivebord og tegnebrett har ført arbeidet ut i marken, og i samarbeidet med fagfolk fra NRK og Forsvaret gjort riksnettet brukbart til å føre fjernsynet fra kringkastingens programproduksjon frem til en større del av landet. På vegne av alle mine medarbeidere i Telegrafverket vil jeg forsikre Norsk Rikskringkasting om at vi skal sørge for at yngste barn i familien, fjernsynoverføringene, fortsatt skal få sin brede plass i arbeidet med å bygge ut riksnettet for de mangeartede teletjenester fra og til hvem som helst, hvor som helst,
og gratulerer styret ved fylkesmann Jentvedt med dagen. Når vi i dag markerer at fjernsynet går over fra prøvedrift og til regulære sendinger, så betyr ikke det at vi setter punktum for en periode og starter på noe helt nytt. De to periodene glir umerkelig over i hverandre. Og mye av det som skal skje i den neste treårsperioden er grunnlagt og påbegynt i prøveårene. I dag kan vi konstatere at vi er i rute, og at fjernsynet har fått en god start. På vegne av kringkastningsstyret takker jeg alle dem som med helhjertet og dyktig innsats har gjort dette mulig. Telegrafstyret, Forsvarets fellessamband og kringkastingens egne tjenestemenn, teknikerne og programarbeiderne. Det var en både dristig og ærgjerrig plan som Stortinget ga sin tilslutning til i 1957. I løpet av 12 år skulle en ha nådd så langt at 80% av folket skulle kunne følge fjernsynssendingene. Alle ting tyder i dag på at det målet vil bli nådd i rett tid. Men en ting må alle være klare over. Det er kostbart å bygge ut fjernsyn i Norge. Programlinjene må bli lange, og tallet på sendere relativt stort på grunn av de geografiske forholdene. I 1957 regnet en med at det til anleggsutgifter, til programlinjer, til sendere og til fjernsynhus ville gå med noe slik som 70 millioner kroner. Det var et overslag, vi kan gjerne kalle det en gjetning, bygd på så nøkterne vurderinger som den gang var mulig. Men nå er vi kommet et stykke på vei. Vi vet at utgiftene vil bli større, og de vil trolig komme til å ligge et sted mellom 80 og 90 millioner kroner. Men på den andre siden har tallet på fjernsynlisenser steget langt fortere enn den gang regnet med. Arbeidsutvalget regnet overhovedet ikke med noen inntekter i prøveårene. Men regnskapene for disse årene viser at lisens- og stempelavgiftene har dekket alle driftsutgifter, og vel så det. Det er en nøye sammenheng mellom tempo i utbyggingen og tallet på seere. Jo hurtigere programlinjene og senderne blir bygd ut, jo hurtigere stiger inntektene. Derfor er det dårlig økonomi å bremse på utbyggingen i sterkere grad enn de økonomiske forholdene gjør nødvendig. Å forsere utbyggingen synes å være en fornuftig investering, og det synet er grunnlaget for kringkastingsstyrets vurdering av utbyggingstempoet. Det målet vi setter oss i dag er at fjernsynet skal dekke hele landet i god tid før 1969. Og dette må en fra første stund ha klart for øye når en bygger opp fjernsynprogrammene. Det må nødvendigvis sette sin farge på programmene at fjernsynet, slik som lydradioen, skal tjene hele det norske folket. Av havet springer som troll av esken det store Norge, den lange fresken. Rødgrå granitt i et grågrønt gry, et solsverd midt i en sky av bly. En lukt av istid i morgenveten, et pust av skapelsen, evigheten. Her malte Gud. Det er ikke pent, men skjønt. Forferdende, stort og rent. En må ta 7 mil skritt bort fra bildet for å få se det litt som mesteren ville det. Ja, seile ut noen dryge mil for helt å fatte så stor en stil. Se, fargen klinger som stål på muren. Se hvor den tvinger et hav, konturen. En urvårs krefter i jettedans langs jøkelkjefter er brakt til stans.
Her står det altså. Et faktum ville dem. Her står det altså som mesteren ville dem. I rustgult, rosa, i eterblått, i skaperprosa. Se, alt er godt. Men muren åpner seg. Dype fjorder er blanke brekkjern av stål som borer. Som gruveganger i steinmassivet, så åpnes årene inn mot livet. Ja, landet lever bak gråsteinskallet. Regnbuen svever i fossefallet. Den som sto klar over Ararat, som livets løfte på himmelen satt. Her glimter elvenes ville smil i skogens landesorg, mil bak mil. Se alle skiftende lunes rikem, snart gammelt skogtroll, snart pur ung piken. Her velter bakende varme bør sin glans av sprakende grønt i sjør, som nyss lå frossende, lå grå og svalt, og vil ha himmelen. Jorden, alt. Fra havet møter du klar profil, en stor forenkling, en jättestil. Vil du ha landangfas? Nå vel, da far med fly over alle fjell. Se spillet, livet, skjønt alt er fast. Se grunnmotivet, kontrast, kontrast. Først fra det blå. Ja, som himmelborger vil du forstå disse mange Norger. Her ser du krefter mot krefter benne, polarnatt flamme og natt sol brenne. Det er et kraftparallelogram som gjør konturen så sterk og stram. Se denne fresken, se dette rike, snart gammel skogtroll, snart pur ung pike. En naken vår under isbjørns grud. Et gammelt kunstverk, signeret Gud. Fjernsynet vil uten tvil bli en sterk faktor i det nordiske samarbeidet. Etter at vi i oktober i fjor fikk i stand radiolinje til utlandet, hadde gått for seg et planfast og rikt samarbeid med utveksling av program til og fra andre skandinaviske land over Nordvisjon. Island er ikke kommet med i dette aktive programsamarbeidet ennå, men Rikisutvarpid, det vil si Islands Riksradio, har sendt et hilsenstelegram til oss i dag. Radiosjefene i de andre nordiske land har derimot sendt personlige hilsener på film og med tale. Ifra Danmark, F.E. Jensen, ifra Finland, Einar Sundström og ifra Sverige, Olof Rydbeck. Danmarks Radio vil gerne bringe norsk rikskringkasting en hjertelig hilsen og lykønskning nu ved den officielle åbning af norsk fjernsyn. Vi er her helt overbevist om, også efter det vi hidtil har set til norsk fjernsyn, at kringkastingens udsendelser vil blive til stor gavn og glæde for de norske seere. Det er jo sådan, at vi allerede i prøvetiden har haft et ikke ubetydeligt samarbejde med norsk fjernsyn. Takket være dette samarbejde har vi for eksempel sat de danske seere i stand til at følge vort kongepar under besøget i Oslo i februar måned. Vi har været til skiløb i Norge og besøgt Kon-Tiki-museet. Vi har haft ikke så få ganske udmærkede underholdninger, for eksempel fra Bygdøj på midsommeraften. Og sidst, men ikke mindst,
har vi jo været i stand til at bringe nogle udmærkede udsendelser af norsk dramatik. Den sidste af dem, det var Johan Falkbergets Den fjerde nattevagt, og det var en udsendelse, som vakte stor og berettiget opsigt hos de danske seere. Det er jo noget, som vi er dybt taknemmelige for, at vi har fået så mange gode udsendelser fra det norske fjernsyn. Og her ved denne lejlighed, der vil jeg gerne udtale ønsket om, at vores hidtil gode samarbejde må blive fortsat, og ikke alene fortsat, men også stærkt forøget. Altså her ved starten ønsker Danmarks Radio Norsk Rikskringkasting hjertelig tillykke, held og lykke fremover. Då Norsk Rikskringkasting i dag officiellt inviger den norska televisionen är det en glädjedag även för Finlands rundradio. Vi har redan tidigare sett goda norska programinslag i Nordvisionen och hoppas att det internordiska samarbetet på televisionens område ska utvidgas genom rikligare gemensamma program. Televisionen är ju ägnad att överbygga de språkliga gränserna och hjälpa till att ge den nordiska folken en allt bättre kännedom om varandra samt föra den nordiska tanken vidare i våra länder. Finlands rundradio sänder den norska televisionen de bästa välgångsönskningar och hoppas på ett gott fortsatt samarbete. Sveriges Radio sänder idag Norsk Rikskringkasting och alla våra vänner i Norge en hjärtlig hälsning och lyckönskan. Jag vet att jag också talar för hela den svenska televisionspubliken. Vi gläder oss alla att vi får vara med och fira denna dag då Norsk Rikskringkasting definitivt och oåterkalligen ger sig ut på den spännande televisionsseglatsen. Idag är visserligen den officiella starten, men Norsk Television var ett faktum från den dag då den första försökssändningen gick ut till den första apparatinnehavaren. Inte minst vi i Sverige har redan många gånger genom Nordvisionsutbytet under prövetiden kunnat glädja oss åt det stimulerande resultatet av de krafter som då sattes i rörelse. Vi lyckönskar Norsk Rikskringkasting till dess fina tv-start och vi väntar oss för egen del mycket av Norges insats i det redan före den officiella starten så glädjande intensiva Nordvisionsutbytet. Från Sveriges Television alltså till Norges fjärnsyn en hjärtlig lyckönskan och hälsning. Så talar statsminister Einar Gerhardsen. Fjernsynet kommer sent i Norge, men vi får tro at det kommer godt. Når en ventet så lenge med å sette i gang for alvor, så var det jo blant annet fordi en ønsket å gjøre seg nytte av de erfaringene som de etter hvert gjorde i andre land. Vi har jo også hatt spesielle vanskeligheter på grunn av de mange høye fjellene i Norge. Og det kan være grunn til å gi til takk og anerkjennelse, spesielt til de ingeniører, teknikere og fagarbeidere, for den gode innsatsen de har gjort for å vinne over vanskelighetene. Mange har vært engstelige for at fjernsynet skal komme til å gripe forstyrrende inn i familielivets rytme og vaner. Og etter erfaringene fra andre land har en vært særlig redd for at barna skal bli så opptatt av fjernsynet at de forsømmer både lekselesing og aktiv lek ute i sol og frisk luft. Vi må vel regne med at det blir med fjernsynet som det var med radio. At en til å begynne med, så lenge det hele var nytt, skal ha med seg mest mulig.
men etter hvert lærer vi nok å velge og vrake, slik at vi hver for oss velger ut det som vi mener er av særlig verdi. Først da vil fjernsyn og radio bli til virkelig nytte og glede. Jeg tenker så ofte på den tiden da mange familier skaffet seg en nyutkommet bok og leste den høyt i familiekretsen. Jeg vil tro at de da som regel kom til å snakke sammen om det de hadde lest. Store og små kunne gi sin mening til kjenne. Det ble et rikt miljø og et fellesskap i familien. Tenk om vi kunne gi oss tid til å skru av radioen og fjernsynet og snakke sammen om ting av interesse som vi hadde hørt eller sett. Da kunne radio og fjernsyn virke aktiviserende og stimulerende og bidra til å gjøre livet, og kanskje spesielt familielivet, rikere. Det er ingen grunn til å være redd fjernsynet. Det er jo i virkeligheten et merkelig eventyr som nå møter oss. Tenk på hva radio har betydd for de hundretusener hjem utover landet. Nå kommer fjernsynet som en videreføring og en utvidelse av radioen. Vi får håpe at det ikke vil gå alt for lang tid før fjernsyn blir like alminnelig i norske hjem som radio er i dag. Da vil film og teater komme inn i stuene våre. Vi må ha lov til å tro at det blir god film og godt teater. I dag er det bare en liten del av befolkningen som helt ut kan få del i disse kulturgoder. I daglige aktuellsendinger skal vi kunne følge med i det som skjer hjemme og ute. Vi kan sitte i vår egen stue og følge idrettsmennene i de store oppgjørene. Vi får bilder fra rettssalen i Moskva. Vi får følge FN-styrken i Kongo. Og vi kan få bilder fra arbeids- og leveforholdene i vårt eget og andre land. Verden og verdens begivenhetene kommer inn i stuene, og fjernsynet kan bli en formidler av mellomfolkelig forståelse, noe som i vår tid er så viktig og nødvendig. Vi kan vel iblant fristes til å spørre oss selv om menneskene blir lykkeligere ved alle de store tekniske framskrittene. Til det er å si at vi i alle fall ikke blir lykkeligere om vi stenger oss ute fra verden og lar være å ta i bruk det nye som kommer. Men vi må passe oss så vi ikke blir slaver av teknikken. Vi må bruke den slik at den kan tjene menneskene. Når det gjelder radio og fjernsyn vil det si at vi må lære oss å stenge av når det er programmer som ikke interesserer oss. Vi møter fjernsynet med store forventninger. Vi venter at det skal gi underholdning og adspredelse. At det skal bli en ny faktor i undervisning og folkeopplysning. Og et nytt middel til å spre kunnskap ut over landet. Vi venter at det skal bli stilt strenge krav til kvalitet. Og da kanskje særlig når det gjelder programmene for barn og ungdom. Og vi venter at fjernsynet skal bli en nøkkel til nye verdier for tanke og sinn. Og så tillater jeg meg å be Hans Majestet Kongen om å foreta den offisielle åpningen av de faste programmene i fjernsynet i Norge. Jeg er glad for å kunne være til stede her på fjernsynsstudio. Og gi mitt bidrag til å markere betydningen av dagen i dag for norsk fjernsyn. Det er et langt skritt. Fra de første spede begynnelser så ble demonstrert av fjernsyn i 1937 og frem til det relativt teknisk fullkomne som vi har kunnet glede oss over i forbindelse med prøvesendingene av fjernsynsprogrammene i de siste månedene. I dag, når det skal gå over til mer regulær drift, vil jeg gjerne få lov til å takke alle de som har bidratt til å muliggjøre
norsk fjernsyn. Teknikere, programteknikere. De mange som ikke syns, men hvis det tilstedeværelse er så nødvendig for at det hele skal kunne gå. Ingen nevnt og ingen glemt. Jeg vet at det norske folk stort sett ser frem til dette, denne regelmessige fjernsynsutsending med store forventninger. Jeg vil håpe at norsk fjernsyn vil makte sine oppgaver og kunne være underholdende og gi lærdom, gi nye erfaringer, nye impulser der hvor den kommer inn i de tusen hjem. Og at den må bidra til å gjøre livet bedre og lykkeligere for alle i vårt kjære fedreland. Med disse ord erklærer jeg fjernsynet åpnet for ordinær drift.